Elisabeth, hva gjør vi her? Ingenting. Nei. Du er så fint her, jeg måtte filme på. Åh, er det meg til å filme? Nå til da. Så blir det også. Hva skal vi gjøre da? Venstre hjørne! Madeleine! Nei, nei, nei! Og i venstre hjørne! Elisabeth! Hei, jeg synes du kjøper! Jeg mener, jeg synes du kjøper. Du fikk ikke noe. Nei.